Jag går och rösler på ringerike, på stille stier jag sjelden går. Da kommer mot mig en liten pike, en lubben unge på 5-6 år. Hun bærer blåveis i sine händer, den første hilsen fra vårens møll. Hun møter mig som en venn hun kjenner, og står og stiger så tillitsfull. Hun spør meg barnlig om jeg vil ha dem, for hun har plukket dem nettopp nå. Så hvis jeg vil, kan jeg bare ta dem, sier hennes øyne i store blå. Så god en gave har ingen gitt meg som denne dunbløte barnehånd. Hun får noen øre så hun kan kjøpe litt sjokolade og drops og sånn. Hun løper fra meg med takk i blikket. Hun danser lykkelig på vårens vei. Hun løper fra meg og aner ikke at det var hun som var god mot meg.